Da skal vi øke masker mot høyre på rettsiden. Så strikker en maske. Så skal vi nå ta opp løkka som er mellom to masker. Løfter den opp sånn at vi får pinnen på venstre hånd inn bak løkka. Så får vi tak i løkka forfra, sånn at vi strikker den vanlig rett. Og da har vi fått en maske mellom. En gang til. Løfter opp tråden. Pinnen fra venstre inn bak. Og strikker maska rett. Og vanlig rett. Da kan man se at her er det økt en maske mellom. Mellom den maska og den maska. Mellom den maska og den maska, så er det økt en maske. En rett maske økt mot høyre.